Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag må jeg egentlig snakke om en litt seriøs ting. Beklager om dere synes det blir så mye surr på kanalen min, fordi jeg snakker engelsk, og snakker norsk, og snakker engelsk, og så snakker jeg norsk ennå. Og det er rett og slett fordi jeg føler ikke jeg vokser noe på engelsk, og det var det jeg egentlig trodde jeg kom til å gjøre, og derfor jeg tok det til engelsk. Men etter jeg tok det engelsk, har jeg ikke fått en sub mer, og det er helt sant. Jeg har fortsatt 125 subs, og det er 126, og det har jeg hatt siden sommerferien. Så det er egentlig jævlig irriterende. Og derfor da snakker jeg da norsk nå, og sitter og tenker her, skal jeg ha norsk, skal jeg ha engelsk, eller hva skal jeg gjøre? Så det høres mye bedre ut på norsk, og det er derfor jeg tar det her på norsk, fordi det er lettere å forklare og liksom si det da. Jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre. Det har jeg tenkt så utfattelig mye på. Folk kommenterer, jeg anbefaler å ta det på norsk i tiden, du har ikke noe god i engelsk og sånn. For dere som lurer så er fire i engelsk, eller jeg hadde, jeg vet ikke hva jeg har nå, men ja, jeg vet faktisk ikke. Shit, ikke skje her nå. Og hvordan fortsatt recorder. Skjermen ble svart hvis jeg lurte. Ok, der. Ja, nå er det for sjukker. Så jeg vet faktisk ikke hva jeg skal gjøre, men jeg tror kanalen kommer til å være på norsk i stedet nå. Og det er egentlig ikke noe jeg har sånn synkt sikkert lyst til. Egentlig. Jeg har egentlig lyst til å ha engelsk. Jeg synes det er gøy å snakke engelsk. For da kan jeg ha gi bort kanalen til, ikke gi bort, men anbefalen til engelske folk da, som jeg snakker med. Det kan jeg akkurat på norsk, for jeg snakker med flere norsk, engelske folk mener jeg. Men jeg tror han kommer til å være på norsk. Jeg har blitt spurt av mange, hvorfor snakker du engelsk til en for norsk? Du streamer jo på norsk, hvorfor du må ta norsk på YouTube og sånne ting. Og beklager. Så jeg tror det kommer til å være på norsk. Jeg er så ufattelig usikker, det kan enda komme engelske videoer innimellom. Så ja, det kan han faen slutt å skje da. Så jeg tror faktisk det kommer til å være på norsk så lenge som mulig. Og beklager for det blir sånn svart og lyst og sånn hele tiden, og så en fokus og så masse. Men jeg tror det kommer til å være på norsk nå. Jeg er ganske bestemt, og jeg håper jeg blir bedre av det, jeg håper jeg vokser, jeg håper jeg blir større, og jeg håper jeg kan koste meg og snakke med andre mens jeg spiller, og ha det egentlig jævlig fett. Jeg digger å holde på med YouTube, men det engelske gjorde nesten så jeg mistet motivasjonen min. Og det var faktisk ikke langt fra at jeg vurderte å slutte med YouTube, så men streaming er noe jeg ikke kommer til å slutte med uansett hvis jeg hadde sluttet med YouTube, fordi streaming er utrolig gøy, og da kan jeg snakke med andre, møte nye folk, og men det er kastet på Mindplex her. Og så ja, bare kose meg. Men ja, som sagt, jeg tror jeg kommer til å være norsk. Og hvis du liker at jeg skal gjøre det i stedet, så sleng en like. Så kommenter hva du synes om det jeg snakker og har snakket om nå. Og så ses vi da i en ny video. Ha det.